I 1972 så kom det en stortingsmelding her i landet, som ble kalt for oljemeldingen. Ganske tjukk til å være stortingsmelding. Kortversjonen av den er sånn. Enhver bonde skal seg begive til nærmeste tettsted, for der la seg innskrive i nærmeste industri. Her står jeg i et digert fjøs, det gjerne og både sur og bøs. Spring og gjør det, så kursitten skvett, og vi bås av brettene, det er vel besvett. Kan vi både lut og lei, kom gjør og helm og timotei. Er den svett og den skit og forbannet det dritt, hvorfor skulle jeg komme hit? Kjære industri, kom og gjør meg fri. Fra et bekymmer med kursitt og med fjøl. Kursitt og fjøs. Jeg står fra morgen og til kveld og vasker djur og rombestell. På Hudagros, Fagros, Lina, Stina, Tina og Mina og dem som har sida. Jeg blir fullt av lort og hår, han er fullt av blemmer og sår. Jeg harker og spøtte, sparker og døtte, vei, noe som nødde i år. Kjære industri, kom og gjør meg fri. Fra bekymmer, med kursitt og med fjøs. Kursitt og fjøs. I går kveld skulle jeg melke ko, som aldri klarer stå i ro. Jeg bøyer meg ned, så sparker jeg til. Rett i kne, det helst ikke sve. Så gommer slang og melkekopp. Lukk tvinga rundt min arme kropp. Jeg registrer bare sus og vakna på rus på porselen sykehus. Kjære industri, hva gjør meg fri? Har kymmer, kursitt og med fjøs. Kursitt og fjøs. Men det som er aller verst med det herre, er det at det blir stadig verre og verre. Staten syk, så er feit og dryg. Regjeringen lyg, men så blunker så blyg. Samviske organisasjoner med blitte for alger, for folk og for fe. Det sentraliseres og det legges ned. Det blir aller slutt med det. Yeah.